Wait, was alle? Nei, nei, dette ordentlig rig. Hva som skjer? Jeg hører deg ikke. Hører du noe om meg? Hallo, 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 hallo? Nei, jeg trenger et kabel. Jeg har ikke kommet så langt i dette alt. Jeg har en egen nett. Hvem er det som er i bilen her? Hvorfor snakker du ikke? Hallo? Hva er det som skjer? Ok, jeg må lukke døra. For... Hallo? Hallo, der hører man da? Ja. Nei, vi hører deg. Ja, vi skal høre deg nå. Good, good. For de som er nye, lommelykter er det som er nederst til høyre. Nice. Jeg prøver å plukke opp en, men det er litt sånn god blokk-action på den her. Det er E. E for å plukke. Nice. Ja. Og så kan den nye personen ta parabolic microphone, eller... Så hvis du holder en annen item, ikke sant? Så kan du trykke på T for å bruke lommelykten mens du holder en annen item. Har. Kan jeg ta en feite lommelykten her? Det er UV. På? Ja. Det som er lettest å bruke er parabolic microphone. Så noen som føler seg ny. Nei, det er videre. Det er den her. Det er den ved siden av bildekamera. Oi. Det tror jeg... Du kan droppe den, så gjør det noen. Nei, jeg lurer på om jeg ikke spiller kanskje. Ja, vil du ha parabolic microphone, Axel? Ja, hallo, hører du meg? Ja, hører deg. Ja, vi hører deg. Okay, jeg har fryst helt det, to sek. Jeg skal prøve å fikse det. Ja. Fan, det har vært lenge. Ok, jeg prøver å regjønne. Jeg vet ikke om jeg kan regjønne mitt. Gå til lobbyen på nytt, da. Ja, hallo, hører du meg på Discord? Live session. Ja, ok. Måte. En for walkie-talkie. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Looks like there are others out there in need of help. Ok, hallo. Hei. Ja, det var... den bare krasja. Det var ikke noe jeg kunne gjøre med det. Yeah. What? Krasji? Ja. Jeg må finne ut av hva... vet du hva... sånn... hva fann heter det? Walkie-talkie-knappen her? B. B. B, men det funker bare i en game, liksom. Ja, selvfølgelig. Jeg vil bare sjekke. Hei, Mats. Hallo. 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 This is your conscience speaking. Jesus Christ. Jeg er så høy lyd på deg. Det var ekstremt høyt. Your friends are a real life swear. Don't take the medicine. Hvordan er det min i hund? Bro, det er 40, men det er fucking poggers. Ja, det må være alle! Yay! Nei, nei! Hvordan er det kvaliteten på den? Ready up! Add all, ready up! Tab ut i middelbart, let's go. Hallo, hallo. Hei, hei. Hei. Hei på deg! Dette er litt av et gaming-setup, ass. Jeg vet, men de har ingen stol her. Det plager meg litt. Det er sånn for sånn ståpult. For bedre rygg. Jævlig rotete bøker de her. Jeg var ikke siste som joined, da. Nei, wow. What? Daniel sin PC, kanskje? Ja! Men dette her er... Strange glowing lights, white lady. White lady. She's white. Oh my god. It's a white nightmare in a forest. What the forest. Fuck? Er det ikke mapper det? Den? Brownstone High School. High School? Sist gang vi var i high school, så døde alle sammen. Ja, ja, men det skjer ikke igjen. Absolutt ikke. Faen, er vi Lillian Internett som jobber hardt, ass? Alle skal overleve, ok? Ingen dør. Så...
Ok, det var noen sandwich som nettopp gikk ned til 98, og så gikk opp igjen til 100. Ja, det bare går litt opp og ned. Average 99! Det liksom, når jeg liksom sier at du er dum. Dum. Dominister. Hvorfor driver sandwich når jeg går ned? What the fuck? Du må ta på deg programming socks hvis du vil fjerne sandwichen. Det er det. Ja, ok, ja. Du må ta på deg programming socks, så du mister, nei, så du beholder Santin for alltid. Ja. Oi! Oi, Sand City. Hallo. Hallo. Han som tar en lommelykt. En av de nyere tar parabolic microphone, den er lett å bruke. Jeg kan ta spiritbox og termometer. Er parabolic microphone den runde til boksen? Det er den borti her. Åja, her borti. Det er den der... Den her liksom? Ja, ved siden av kamera. Ok, den her? Den her. Jep. Hva er det du har nå, Daniel? Jeg har IMF og lommelykt. Ok, da kan du ta en ting. Skal vi se, hva er det vi ikke har nå? Hva er det jeg kan ta? Jeg kan ta boka. Eller dot heller. Nei, dot. Forsikker. Ja, skjønt, bare blokke opp. Vi trenger en crucifix. Det hadde vært nice. Ok, jeg kan ta crucifixet. Sånn. Ops, du kan kaste inn på gulvet. Vi trenger crucifix, vi trenger UV, vi trenger ghostwriting book. Altså, hvilken knapp var det for å bruke lommelykta mens du hadde andre ting ute i hånda, sa du? T. T. T for torch. Yeah, makes sense. Right. Er alle fylle på inventory? Gear. Altså, jeg kan ta med... Bare kjøp primer for 20 kroner. Ja, hvis du har plass. Jeg tar med plass. Du er litt sånn i den. Du kan ta med bo. Ja, yeah. I'm aware. Oh, yes. Ja, med crucifix, jeg. Jeg føler at det går galt med. Hvis nå du galt. Det burde være bra nok. Let's go. Ok, så... Faen, jeg ser ikke... Oi, oi, oi. Ja, det er mye godvis. Så parabolic microphone, så er det nyttig om du holder den ute, og den er på hele tiden. Den viser om det er noe aktivitet i den retningen. Oi, vi trenger egne på nøklerne. Kan vi gå tom for... Kan vi bare dirke opp nøklerne? Nei, så du kan bare... Så ja. Skal bare dirke. Ja, man ser ikke mye med de torchesene her i trinne, ass. Det er så jævlig mye godvis. Det er flashlight, bare om du ser på noen rommet. Ok, jeg tror hvis du hører noe, det er høy aktivitet med parabolic. Beep, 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 beep. Nei. Beep, boop, beep, boop. Wiiu! Oi! Nei, da har jeg som begynt å puste jævlig tungt. Fy faen, du damer, jeg klarer ikke å løpe 2 meter uten å miste pusten, ass. Beep, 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 beep. Jeg tok ikke med meg walkie-talkie. Mulig det var big mistake. Beep, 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 beep. Åh, det er jo faen meg ferdig installert. Faen meg så lite. Jeg har alt for høy POV på. POV? Du kan bare velge... Oh my god, dude. It's... Man kan ikke endre på FOV-en. Noen lenge. Jeg har allerede mistet sånn. Hallo? Hei, hei. Ikke, jeg ville bare sjekke at Edda ikke hadde glemt walkie-talkie. Nei. Det var litt trist. Vi er fortsatt nede. Vi er til høyre bygget. Ja, jeg dro hele veien til venstre bygget, ja. Ah, ok. Har du fått noe aktivitet enda med parabolic microphone? Nei. Dårlig. Det er forresten i den sin lille retningen, så det gjelder gjennom vegger også nå. Ok, jeg har plukket 0,050055. Ja, da går det i den retningen. Jeg tror du er gjennom en vegg. Ja. Jeg har ikke funnet noe. Si fra når du har fått skikkelig mye aktivitet på Parabolic. Hva er skikkelig mye? Det er 0,5. Når du faktisk hører ting. Alright. Beep, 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 beep. Ja, det er sikkert helt feil motsatt siden av bygget, antar jeg. Faen, jeg ser jo ikke en kuk. Big mistake å endre for vin, ass. Jeg trodde du skulle være sånn gamer move og bare la meg se absolutt alt på hele kartet. Ja. Du jumpscare av meg. Kan ikke oppleve det. Jeg hørte det.
Hallå? Fuck det. Ja, kanskje jeg kan se opp. Han har ikke tenkt på det en gang. Litt sånn... Jeg har lyst til å møte noen av de andre folk, ass. Det var litt sånn chill å ikke gå helt alene. Jeg merker at det begynte å... Det er litt stress, faen. Globus opp til den. Hello? Dette rundt hodet en gang, da. De sa det gikk mot høyre. Om jeg skulle gjette, da, så er det rundt sånn midten i en av øvre etasjene. Monkeys, hello? Vent, det er Mats, jo. Nei... Halla, baby! Det er Mats. Ja, det er Mats. Jeg tror den gikk mot inngangen. Det så ut som det var noen som gikk inn dit. Jeg går opp i andre etasje. Jeg tror ikke det er noe i første. Jeg gikk rundt nesten hele den siden der av bygget og tilbake hit, så jeg fikk ikke noe reaksjons. Å, Gud, er det Jesus! Jesus Christ, hun blir hacka! Jeg gikk ut i møtet. Ja, vi har et hackerspøkelse med oss. Faen, jeg kan ikke se en dritt. Mest på grunn av at jeg var litt lyset og følte etter... Oi! Så Hold, lyset ble på. Ja, jeg hører telefonen. Vi er nå i andre etasje, så hvis vi kommer opp uten å finne oss. Oi, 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 wait. 1,8. Ok. Tror du ikke det er her? Det er ganske varmt her. Jeg fikk 1,8 nettopp, en gang vi begynte å nærme oss området her. Kan det være naborommet? Kan det være noe rundt der, ja. Jeg driver jo spinnet ganske mye, så må vi plukke det opp etter henne. Ja, 2! Er det rommet her? Ja, det er 2 rundt her, liksom, var det. Når jeg kom inn i rommet. Det er litt kjøligere her, men det er ikke alt for kaldt. Kanskje det er naborommet igjen? Oi! Jeg hørte... Oi! Du hørte... Oi! 4! Ok. Vet dere hvor trappa er? 5,6? Rett frem. 1,6? Og til venstre, eller til høyre. 8? Så er det... siden igjen. 8 på terrenmedressing. Er det her? Det må være her, hvis det er 8 i lyd. Det kan være i nærheten. Det er litt kaldere her, men igjen, ikke kjempekaldt. Nei, den driver liksom og forsvinner. Med en gang vi går inn i et nytt rom, så endrer den seg. Ser det ut som? Prøver du at den er her? Sånn, det går ned til 0. Hei, Lilian! 3,9. Hører du? Det er her trappa. Her. Hører du? Det er litt kaldere. Kan den være her borte? 1,4. Oi, jeg fant beina. Hæ? Jeg fant det på. Er det noen som har kamera? De f***er! Åh, hjelp! Beina lukter absolutt ingenting. Jeg så på dem! Fy faen! Hører du klippet, så tar du bildet. Nice. Jeg tror det er her.
Jeg er ikke sikker, da. Ja, men hva fikk en giga? Var det noen av dere som bare pustet inn i mikken? Er det inne her? Nei? Jo, jo, det var inn der. Det var inn der noen nettopp pustet megadypt. Noen tok seg mega fært vult. Det var kanskje her. Ja, var det? Jo, det er inne her, det er inne her. Kan jeg ta telefonen? Jeg så spøkelse. Ok, det er under 10 her. Ja, det er her. Så du spøkelse? 3. Ja, det er her inne. Ikke skru av lyset. Jeg skrudde ikke av lyset. Hvor legger jeg? The power of Christ compels you. Ok, hva, oi, hvor mye? Oi, 4. Inne 4 her. 4? Ok, vi må prøve Ghost Spirit Boxen. Jeg vet ikke om det svarer til folk som er alene, eller om det er... Susan Williams! Fire, eller? Nei, du må skru av lyset for at den skal svare. Skal jeg legge crucifixen her og ha 4? Ja, gjerne legge crucifixen ved inngangen, så at vi kan løpe det ut. Vent, jeg er det, jeg er det. Skal vi se? Nice, ok. Hæ? Der. Can you hear us? Ok. Give us a sign. What do you want? Where are you? What do you want? Give us a sign. Jeg tror kanskje jeg må være alene. Så går dere ut av rommet, så kan jeg prøve å snakke med spøkelset alene. Ja, jeg skal legge ut borta, og så... Der. Herlig, ok. Er du på ikke dere og plukker opp dem som snakker? Faen, det mener jeg. Ut av rommet. Husj, husj. Give us a sign. Susan Williams. Can you hear me? What do you want? Skal jeg gå og stikke enda mer utstyr forresten? Ja, sure. Nei, hva er det? Det liksom, det skal være en mikrofon, ikke sant? Den greia her, det skal være en mikrofon, ikke sant? Den greia jeg har, den Spirit Microphone of Doom. Det er en mikrofon, ikke sant? Nei, den svarer ikke. Altså, det er noen som driver og røyker med kush inni på det rommet, altså. Men vi går enda mer utstyr. Ok, hva er det vi trenger, liksom? Hvor er vi da? Vi må finne strømflyttingen. Jeg vet ikke om det er under trappa. Jeg tar det så lett rett. Jeg tror jeg fant den i stad faktisk, men jeg går og sjekker. Ja, vi går i hvert fall ut til minivan. Ja. Det var noe sånn strømboks-opplegg under... By the way, hvis walkie-talkien ikke funker, da er det scary business på gang. Så da er det bare hjemme deg. Da hjemme med crucifix, ja. Crucifixen hjelper bare med å stoppe den til å starte, by the way. Kan noen stoppe? Takk. Jeg er enig på at det er deg, Daniel. Ja. Er ikke dette break-up? Nei. Jeg skrudde på en spak som... Jeg skrudde på en spak som gjorde at det begynte å bli grønt i stedet for rødt. Jeg antar at det var breakboxen. Det er riktig. Ok, jeg kommer inn igjen, og så går jeg opp med nytt utstyr. Det lyset er syke balle. Your cum sucks dick. Nå må jeg huske vi trenger, forresten. Bare ta meg alt du får med. Bruffled tin? Hype with the reading party? Skal jeg ta med stråvetingen og light her? Jeg er redd, for jeg vet ikke hva Raiding Party notification er. Jeg tror ikke jeg har den, vil du lage? Nei, jeg har ikke UV. Jeg har dots og videokamera, så jeg vil ta med UV. Da får jeg ikke med lagene strålet da, fordi jeg har... Nei, der tar noen andre med det. Og strømmen gikk igjen. Ja, jeg går og fikser. Fylla Warzone, Raiding Party of 3. Hello, guys. Du kan strømme den. I'm coming, friends! Wait for me! Hvordan går det, gutter? Oh no. Det er litt sånn første gang jeg spiller Phasmophobia-stemning, da. For å si det sånn. Så...
Jeg vet ikke helt hva det er som skjer. I'm coming, friends! Wait for you! For follow, boys. Very nice, thank you. Jeg tok og skrudde på strømmen din. Jeg bare camper strømbryteren inn til dere tegnet, eller whatever. Hallo? Hæ? Jesus Christ, ikke så... Jeg glemte hva, folkens! Holy shit, I'm terrified! Jesus Christ, igjen! Ok, jeg camper lysbryteren. Oh my god, dude. Oh, det var folkens. Ja, jeg er i spøkelsens rom alene. Skal jeg komme? Det er ikke kjellet. Jeg kommer. Oh. Ja, ok. Oh, fy faen, jeg ble stresset. Oi, oi, oi. Oh, thank you very much, boys. This is extremely gracious. Du, jeg kommer oppe. Åh, fy faen, det der er mer subs enn det jeg noen gang har fått, ass, Anton Tore. Thank you. Very nice. Hvis, det er et hype train gående, jeg visste ikke at, jeg har aldri sett det før. Når det er én person til som subber, så blir det helt kanakas da, tydeligvis, ser det ut som. La oss se her. Ok, Bruffladin with a very epic gift sub. Hvem i all verden er den høye mørke mannen som altså, skriver seg ut da hans dør midt på svarte natten? Ok, gutter. Nå bare smelter inn for mye penger her. Dette her... Hvem i all verden er den høye mørke mannen som skriver seg ut da hans dør midt på svarte natten? Ja, hva skjedde strømmen, Aksel? Jeg slutter å campe når jeg går tilbake. Du må være vår strømcamper. Ja, greit da. Fan, ok. Fyll av Warzone. Gratulerer med dagen. Du er offisielt den første personen som noen gang har cheerbits. Så du bør ligge på toppen av lista der. Jeg tror det er en liste som kommer opp på et eller annet ting. Ok, jeg har gått meg helt ville. Hvor er den andre krysseliksen? Jeg har gått meg helt ville, bare jeg vet ikke hvor det er. Fy faen, hun klarer ikke å løpe, ass. Hun damer er... Chonker? Er dette riktig sted? Hell yeah. Nice, lysbryteren er på. Store, det bør være en sånn sak... Ok, det kan være at den er dekket opp på Hype Train notification. Det bør være en Hype Train emote? Question mark? Litt usikker. Den påstår i hvert fall det. Så... Åh... Første gang du ser på likevel favorittstreamer, Poggers. Meg altså, ikke noen andre. Jeg vet ikke hvem du snakker om det. Dude. Fair. Jeg er sikker på så mye Twitch her, ass. Oi faen, dere har også kommet der inn i første... First Founder Gang, heter det vel, egentlig? Jeg har ikke hatt så mange forskjellige subs, så... Gratulerer med badgesene. Jeg tror dere beholder... Ok, det er trygt. Overlevde du, Lilian? Hva faen er det så forrige greier, ikke? Jesus Christ! Skru av lyset på prank. Jeg tar meg fast i døra. Så... Er det hos? Ja! Ok. Jeg går og sjekker om krusfiksen her. Jeg gjør sånn her. Setter den der, jeg. Altså... Kan jeg få en statusoppdatering? Hva skjer? Aksel, har du krusfiksen her i korset? Ja. Trenger vi en til den? Sånn, jeg har ikke din, hvis det var det du mente. Du hadde den også, hadde du ikke det? Jo, men det ble ødelagt fordi det hindret hunteren å drepe oss. Ah, precis. Ja, ja, men... I'm coming, fuck friends! Wait for me! Call official, thank you for the follow. Lars, er du livet? Ja, vi er livet begge to, men den driver starter en helt tid. Jeg er på vei mot dere. Yep, I don't know, jeg vet ikke om jeg fikk den.
Jesus Christ. Person is dying. I need to get there, but I'm fucking fat. Ah! Jesus Christ, det var noen som tok en liten hyggelig prat midt i døringangen til meg. Monk of fucking ass! I'm just gonna run. Fucking... Hjelp! Jesus... Fuck! Slipp meg ned! Jesus fucking Christ! Help! Fuck! Ok, vi overleder. Jesus Christ, hva faen var det? Jeg prøvde å komme på en gang. Det var mye mulig å forstå hva han sier. Herregud. Right. Det er mulig jeg triggeret det eventet der, for det var noen som begynte å prate med meg sekunder eventet startet. Oh, fucker! Crucifix out. Nei, jeg kan ikke be henne fikse mikken, det skjer ikke. Så er det noen flashlight gjennom taket. Help. Jeg er tilbake på The Trusted Spot med lysbryteren. Det hjelper kanskje ikke. Ok, trykk igjen. Jesus. Hvor er dere? Vi er oppe rett til siden av spøkelsestrommet, og blir hentet annet sekund. Ok, hva er det vi kan gjøre for å stoppe dette her? Nei, vi må finne siste evidens, da. Den hunter i antall sekund, så det er litt vanskelig, men vi må sjekke om det er ghost writing book. Ok, hva skal jeg gå og hente nå? Jeg er i nedre etasje ved døra nå. Jeg vet ikke. Henter du i livet, Lilian? Du vet ikke. Jeg lever. Det er faen meg hans skrifter. Hva du kan hente, slags idé. Faen, han har lyst til å hente. Crucifixen, legg den ned da. Det er inngangen. Ok, Fylla, nå føler jeg at det er noe... Ah, ikke Halla, Elien! Bø! Where are you? What do you want? Faen, her har vi møtt på noe. Give us a sign. Where are you? What do you want? Vent, kan dere høre meg? Ja. Jeg har ikke greier det, da. Jeg curbstomper et crucifix inn i døra. Og så går jeg og henter et eller annet på bilen. Where are you? What do you want? Fy faen. Gutta, dere har noen traumer. Onkel er ikke så skummel. Det er bare å gi han en liten klem, så går han sin vei. Hva er det som skjer? Hallo? Ok, jeg håper. For det... Jeg har sikkert tenkt så mye på det der. Ja, et... Fuck! Prestonkel, fy faen, der er du heldig. Der har du fått, full pakke der, for å si det sånn. Her er det ikke noe basic build. Hæ. Now this is a problem. Er det noen som har, fuck! Shit, fuck! I'm dead as fuck, dude! Jesus Christ, help! Ja. Hvorfor kan man ikke lukke dører? Altså, jeg antar at det ikke er som egentlig er fare her, men... Ok, trygt. Igjen. Ja. Fy søren. Ja, dere lekte bare sykt på sisten, ja. Ok, greit om den er fair. Sisten skal dere prøve til. Ok, som sagt. Hvis jeg fant det, så er det... Hvis jeg fant det mer spiritbox. Hvis det går jo, så er det MF level 5. Hvor er kruset? Og hvis det er... Banshee... Vi er låst inne, by the way. Er det noe som døde? Vi er låst inne. I bygget. Ja, ja, man er låst inne hvis det er noe. Ja, ok. Er det noe som døde? Hallo? Nei, jeg tror ikke. Daniel? I hvert fall, jeg ville trodde at jeg hadde dødd i så fall. Siden jeg var inne på det rommet. Ok, så alle som er fair. Putt halen på brufallet. Ja, dere ble helt.
Brukte dere nål og alt sammen, eller? Jeg vet, det skjedde med meg. Men han driver og henter opp, da. Ut av rommet, så kan jeg spørre deg en spørsmål. Men har vi nøkkel til bygget eller noe? For vi er helt lost inn, liksom. Jeg har bare et dør. Munk av 50.000! Run! Løp! Løp! Løp igjen, dere. Slutt å holde knappen. Slutt å holde knappen. Hvem er det som holder knappen? Hjelp! Ja. Daniel, din lille pranker, ikke hold inn i knappen. Du, jeg var ut. Ok, let's go. Gikk ut rett før den sammen. Sinnssykt praktisk. Ok, vi må basically finne ut om det er ghostwriting book, spirit box, eller EMF level 5. Har du noen stående? Går det bra med alle sammen? Ja, det gjorde det. Det er sinnssykt dårlig tente, egentlig. Men Beep. Det er bare EMF 2. Bare sjekke hva spøkelse heter. Men hvis du går ut av rommet, så kan jeg prøve å snakke med han. Du har prøvd å snakke med henne i en halvtime nå. Ja, men det er blant ikke funker. Can you hear me? Give us a sign. Are you there? Jeg er i trapp. What's your name? Where are you? Hello? Fuck, shit. Han ble sparket ut. Nei, han var rett bak meg. Hva snakker du om? Dude, vi er rett foran henne. Munka fucking giga! Hvordan overlevde du? Han var legit på trappa over meg. Ja, han var han var inni meg. Jeg kunne se han inni meg, liksom. Går det bra med dere? Kan vi gå og hente noen flere ting, liksom? Vi har jo virkelig ikke utstyr vi trenger. Vi har ikke noe mer. Ok, pass med den jævla voice recognition kuksugeren, så prøver jeg meg. Ja, den er oppe, da. Du la den fra deg? Ja, du må jo bruke den i rommet. Ja, ok, ja, men så på en måte holde den bare, ja. Nei, du kan holde den og bruke den, men du må gjøre det i rommet, altså. Ok, Brun. Igjen. Var det bare en sånn date? Nei, det er en vent. Løp da. Skal han se lommelytt? Jep. Fuck, jeg tror jeg snudde meg hele veien rundt og gå mot ham nå. Jeg vet ikke. Ja. Men du, dette her er litt sånn kringelig. Skal han bare... Spøkelse heter Robert Moore. Hvordan fant du det? Står det noe om Spirit Fox, om han er alene eller whatever? Vil han responde til Everon? Jeg sjekker hva personen din har sagt nå, vel? Det står at han responde til Everon, i hvert fall. Ja, da er det ikke Spirit Fox, tror jeg. Og hvis det ikke er Spirit Fox, så er det... Let's see... Skal jeg prøve å snakke med han? Det kan være en Gorio. Jeg prøver, eller nei, det er ikke noe vits. Jeg tror ikke det er den, altså. Det kan være en ghost orb, ja. Det kan det være. Hvis jeg dør, så må dere sette opp et kamera. Vi må sjekke boka, Aksel. Ghostwriting-boken. Men, den boken som er der inne, liksom? Den boken som er der inne? Hvis du sier navnet hans, så begynner han å jakte dere, forresten. Ja, men det er ikke i vår interesse. Akkurat forbi. Han heter jo Robert Moore. Han skrev til boka. Hvor er boka? Han har enda ikke skrevet i boka. Den er her. What the fuck? Hæ? Hva er den siste evidensen? Jeg vet ikke, hvordan er det Ghost Orbs fungerer? Fuck. Igjen. Jeg tror bare det er, ass.
He's in the balls, dude. He's in my fucking balls. I'm dead, dude. I'm freaking dead. I'm freaking dead. Jesus fucking Christ! Fuck me, dude. This is all very sad. Hva er det som har skjedd i chatten her, altså? Det er Ghost Orbs, det er Ghost Orbs. Puppa hands. Vi har alle... Når onkel hadde burst da. This is so sad. Ja, det stikk. Måtte jeg dø for at de fant dette? Nei. Man, I've been baited. Robert Ma... Du må føre bevis i boka. Journal? Hvor er journal da, Bertha? Explain button, give me. Jeg kan ikke jobbe. Hva faen? Ja, det var jo greit da, for jeg antet den her nå. Hvor er... Du får fortsatt poeng når du skriver den. Evidence 1, EMF level... Ghost Orb. Evidence... Ghost Orb. Ghost Orb. It's Ghost Orb. Faen, hva heter det? Jeg vet ikke hvilken det er. Jeg antar at de ikke gjør meg, så... Du suger han alt gjør meg. Du kjenner sugen, men du tør faen ikke se meg. Puppa hands. This is so sad. This is certainly sad. Banshee. Ja, så jeg fikk ikke med meg noen andre bevis enn Ghost Orb var da. Ja, men du får ikke noe mer bevis, eller noe mer penger. Du må bare gjette riktig type ghost. Ja, ok. Ja, ja, vel. Så it's fine. Mm. Lillian, nei, jo. Hvem døde? Lillian døde. Puppa hands. Nettet hennes, Det hørtes ikke ut som den mikken var en par eller sitt sånn da. Ok, hallo? Er du tilbake? Ja, det er true. Jeg hadde nesten aldri rett. TV. Springfest. Nei, right. Så har vi flere kart å gå på, eller skal vi bare... Hva er situasjonen? Wait, kan man dreve å gå rundt her? Ja, man kan gå rundt her. Right. Er du der, Lilian? Nei, nå. Ja. Jeg snakker, jeg. What the fuck? Nice. Oi, nå er det ikke robot heller. Nei? Åh, oh, that's great. Ikke enda i hvert fall. Men jeg tror det. jeg vet ikke hvorfor det var, er slik her nå. Jeg skal ta og prøve å... Ja, faen gøy, ja. Ja, ja. Jeg vet ikke om han ser jævlig gøy. Jeg vet om det kanskje kan være... Det kan hende at det... Er det at Discord? Det at jeg er voice-chatten der? Jeg vet ikke. Du kan diskonnekte på Discord, fordi... Vi bruker jo ikke egentlig Discord. Ja, på en stream. Vi kan alltid derfor, så sikkert. Så hun på streamen din? I hvert fall... Dude, this is fucking hard, holy shit! Har du en Windows-PC? Som det har gjort det noe bedre. Har du sett på scoren min, eller? Men i hvert fall, jeg gikk ut av... Jeg er Windows, ja. Du kan hive en ball nedenifra, what the hell? Du kan sjekke på oppgaven. Oh my god, dude! I'm breaking the game! Nå må du skaffe deg 6969. Det kommer jeg ikke til å gi det. Vent, ok, så hvordan er det man går ut av den der kjøren? Dette er game changer. Spes. Hvorfor kan man løpe mens man crapser? Hvorfor går dette her? Det er første spørsmål. Det er like raskt, faktisk, så det er bare å gjøre det, liksom. Jeg er usikker om spøkelser ser deg. Ok, jeg hører at dere driver og går rundt. Hvordan er det dere gjør det? Space. Ok, du, jeg må bare rejoin. Det er samme kode som sist, eller? Ja. Ja, ok, jeg skal bare rejoin. How did I not know this? Det er så mye.
Fuck settings, så klart. Hallo! Kom her. Ok. Skal se om jeg ikke får skrudd opp lyset litt grann. Cursor brightness. Jeg bryr meg ikke om. Field of view må settes ned, for det var helt krise. Jeg så jo faen meg ingenting. Fordi at torchen var så liten. Volumetric lightning? Monka Giga? Jeg vet ikke om det er noe her som kan hjelpe med lyset. Graphics medie? Ok! Jeg trenger ikke så høy oppløsning. Der. Yes. Shadows. I see. Brightness. Crank it up, baby. What? CJ! Holy shit, øynene mine! Hjelp! Men hva er fire da? For science! Fy faen. Det der. Ok, sånn. Det der er faen. Jesus lord. Øynene mine. Skru på et lys. Nice. Jeg skulle faktisk ha alt lys, ass, bare sånn for å få litt mer midlighting. Halla. Du har hodet ditt gjennom veggen. Jeg måtte skru opp lysstyrkene med litt. Det var ikke noe å se til lys. Se opp over for meg da. Der. Sånn her. Åja, ok, ja. Nice. Om noen skal se på, så... Vi er stengt her inne. Kunne de sett på via Twitch, forever, så slipper vi å streame på Discord. Men har vi sluttet å streame på Discord? Ja, da har vi. Yep. Ja, ok. Vi trenger vel ikke egentlig være i voice i Discord hvis det ikke er noen som skal være... Ja, jeg er ikke livet på grunn av det. Det kan jeg dipper fra voice bare sånn for å spare bitterlitt internett. Ja, det er true, egentlig. Det er ikke det at jeg tror jeg trenger det, men det er ikke greit. Har dere prøvd å, sorry, har dere prøvd å sette brightness på 4 enda? Jo. Har dere prøvd å sette brightness på 4 in-game? Jeg foreslår at dere gjør det neste gang dere er på noe home main-menyen. Den er på sånn 1,2 for meg. Ja, den er på sånn... Den push to talk, egentlig. Nei, jeg gjorde ikke det før nå heller, men jeg skulle bare fikse det for det var jævlig vanskelig å se noe i det hele tatt. Du kan ta spray, kan? Det gjør det ikke lettere å se når det er inne i skolen, da. Når det er inne i skolen og sånt, eller i andre bygninger, så er det vanskeligere å se uansett. Nuts. This is so sad. Ja, bare ready up, by the way. Ja, jeg tror jeg er ready up. Ja. Ja, jeg tror vi alle egentlig er klare. For et ho... Lillian må ready up ingen også. Ah, fuck. Du kan være så klar du vil med om du ikke er ready up, da spiller du ikke så stor roll. That's fair, that's fair. Jeg glemte at jeg ikke hadde gjort det. Man kan gjøre det. Ja, du må bare være gud, ikke? Du kan ikke skru av... Ok. Oh! Hvis det er i mørkt rom og har stor skjerm. Jeg har... en ganske feit skjerm for meg, så det er good vision. Se for at du plastrer en TV-skjerm rett i trynet, liksom. Det er litt der vi sitter. Nice. Er det ingen som skal bunge i bilen noen gang? Det var litt sånn... Var det verdt at vi hadde... Venter på Lars? Nei. Hæ? Nei, vi venter på Lirian fortsatt. Jeg tror kanskje karaktermodellen hadde bugga. Ja, hvor mange er det som spiller han dunne med brun jakka? Spiller han også? Ja, du spiller dame. Ja, ok. Det er to stykker med brun jakke her, som jeg ser. Åja, vent, så jeg spiller samme som Daniel da, Agus. Ja. Du spiller den jeg var, Lirian. Ja. Jeg hadde egentlig lyst til å være han med brun jakke, men jeg så at to andre var han, så jeg bare var sånn, jeg tar han andre. Oi. Hva er den her da? Jeg har Spiritfox, boka og den bytingen. Skal vi se, hva er det her? Er det en eller annen? Jennifer Smith. Susan! Williams. Hva er det vi har av oppdrag? Jo, les informasjonen nå, ta nøkkeren, vær så snill. Nei. Noen tar med nøkkeren. Nøkkel, nøkkel, nøkkel. Tilkallet nøkkel. Nøkkel, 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 nøkkel. You should be able to use its name to anchor it. Hvor er nøkkelen her da? Takk. Gjør her opp begge døra. Hei, Lars. Ja, Lars. Ja, ok, jeg sier. Ja,
Nei, øla du her allerede? Kan du lukke seg selv, liksom? Wait, kan hæ? Kan lukke seg nå? Den ødelegger mappen. Oi! Ja, det fiksa. Jeg blir dyttet inn. Hvordan, slutt å ødelegge døra. Hvordan fungerer denne døra her? Welcome sånn to America's funniest home videos. Ja, på en måte, her er det ikke noe sånn skap eller noe gjemme seg. Her må du gjemme deg bak ting. I see. Det er lettest. Sitter du fast i døra? Susan Williams! Susan Williams? Her er strømmen, my way. Jeg fant et bein. Wait. Er det noen som har bildekamera? Ja, et videokamera. Det er... Bildekamera. Oh my god, guys, you won't believe what I found in the woods. Jeg har med bildekamera. So, it's fine. Ja, ok, kom til meg da. Ta bildet. Beep, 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 beep. Ja, kan den der kjelleren? Ah, spoons. Jeg synes ikke den var kjelleren. Ah, it's... It's bones! The bone crusher! EMF. Let's check. Spoon. Hello? Anyone here? Jeg går ned og kjører. Personen responderer for det meste med folk som er alene. Men hvis vi sier alle kan si navnet, og så... Da går jeg ikke ned i kjelleren. Gjør ting. Du kan noen jumpe ned i kjelleren, så jeg ikke går hjem. Sure. Jeg ble litt sånn... Jeg angrer på det. Ja, spøkelse. Det tror jeg er kjelleren. Det er i kjelleren. Sure. Er det i kjelleren? Da skal jeg på... Jeg hører hvisking. Oi. Susan Williams. Susan, you're here. Fan, dette kommer til din beste dokumentar på jorda. Hun heter forresten... J-S. Hæ? Hun responderer til alle som sier navnet hennes, i hvert fall. Men hun responderer bare til folk som er alene. J-S? J-S? Jen, ikke sant? Ifer? Og Smith. Tror kanskje det er her? Nei. Jennifer Smith. Jeg er ikke helt sikker. Jennifer Smith. Nei, det er ikke her. Jennifer Smith. Temperaturen gikk opp igjen. Jennifer Smith. Susan Williams. Hva var navnet? Var det Susan eller Jennifer? Jennifer Smith. Det første. Men det er ikke noe lyd herfra lenger, du? Da er det et annet sted, da. Hva? Vi må litt av og på. Men det skal være en av disse rommene. Susan Williams. Jennifer Smith. Temperaturen er også litt sånn uforutsigbar. Oh, guys. Oh my god, fikk dere et fucking spørsmål som Michael Jackson? Det er faen best. Jeg håper dere bare tilkalt meg og sier hihihi! Come on! Du kan stille Jennifer spørsmål om spiritboxen. Er det noen som har spiritbox? Har noen spiritbox? How are you? Ja, jeg tror ikke... How old are you? What the fuck? Hvorfor er det det første spørsmålet du stiller? Det er litt søs. How old are you? Luigi's board? Ja, men det kan hende, den sier kanskje... En gang så responderte den, og jeg sier very old. Så... What? Ja, vel, jeg finner ikke noen søs stains på bakken, så jeg vurderer å bare gi til UV-lykten, ass. Jeg sier... Give us a sign. Ja, jeg gikk opp i andre etasje. Ja, UV. Hvis det var det du spurte om. Ja, da måtte du lyse på den døra som den hørte. Jeg har forresten ikke lommelykt. Jeg hørte ikke en lommelykt. Eller jeg hørte ikke en dør, men jeg hørte bare noen kniking i gulvet. Knirking. Skal vi se. Oi, jeg tror det faktisk er i gangen. Ja. Oppe? Det er i gangen oppe ved trappa. Her, liksom. What? Ja, jeg tror det. Jeg tror det er her, faktisk. Se på Jennifer Smith. Om... Eller kanskje inne her, eller noe. Oi! Lys ikke av på. Jennifer Smith. Jeg tror hun responderer. Nei, Jennifer Smith. I gangen, er det ikke? Jennifer Smith. Ja, jeg tror det. Fordi lys ikke av på. I gangen. Oi. Det er 8 her, i lyd. Ja, det er under 10 grader. Jeg tror det er her, ja. Ok, da legger vi ut ting. Jeg kan legge ut litt salt. Sånn. Jeg setter ut videokameraet mitt til å filme på... Gata. Jennifer Smith, can you write in the book? Du må gjøre det i mørket, og alene. Så jeg går og henter mer utstyr. Kan man sette på et videokamera som står stille på bordet? Jennifer Smith, can you write in the book? Nei, jeg tror det er på... Kan man legge fra seg i... Skal vi sjekke? Nei, jeg går til... Er det noen som har dots? Nei. Kan du legge fra deg hva det er?
Jennifer Smith. Kom ut da. Kjødbot ikke tør. Man kan sette fra seg videokamera. Ja. Det var litt jeg trodde, men... Nei. Yeet. Faen, den der ble rimelig grei. Litt incense. Ta med dots og en kryssfikse. Gjør du det? Jeg legger ned lyden. Har du noen bok? Lyden kan gå tilbake. Har vi en bok? Ja, boka er der ute allerede. Skal vi se. Jeg har også lagt ut IMF. Hvem tok med kamera tilbake inn igjen? Jeg har kamera nå. Jeg tok det opp natt opp. Oi, what? Vi har... Jeg har bildet kamera. Kamera 1 av 2? Hvorfor har vi... Hvordan bytter du mellom kamera? Ah, der da. Pug. Nice. Der er kameraet satt opp. Ja, ok. Nice. Hva er dette her da? The Spirit Box. Get an average sanity under 25%. Nei, Lillian, bli i bilen og se etter noen flyvende gule eller hvite orbs. Okay, så er det ghost orbs. Kryssevisen jeg tok med igjen, men jeg vil ta med en til. Gjerne ta med UV også, fordi han rørte akkurat en... Jennifer Smith. Jennifer Smith. Jennifer Smith. Give me a sign. Hvem er det som har UV? Jeg satt den fra meg i bilen. Det er hvor henter den. Fordi jeg så at den rørte en dør. Ah, ok. Michael Jackson? Jeg legger ned andre kunder. Jennifer Smith. Ja, gjerne legger ned sted hvor vi har lyst til å løpe for å legge oss. Jennifer Smith, where are you from? Jennifer Smith, give me a sign. Jennifer Smith, suck my ass? Jennifer Smith, jibbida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 bid
Du, jeg håper den radioen, den spiritboxen, driver jo bare å cycle gjennom tilfeldige kanaler, altså, for den... Jeg lå grunnerriksen ved den ene... Hvem er dette her? Lars, er det der? Jeg kom tilbake igjen, jeg skal ta med huvudet... Ok, den døra her, jo, lukka du den? Jeg kan lukke noe dør. Den døren her var åpen i sted. Jeg tar med... Ta med huvudlys, den... Jennifer Smith? Jeg så at du rørte en dør i sted. Jennifer? Ok. Det er noen som har tråkket over hele salaten på alle saltsporene, jeg vet ikke om det er oss. Hva svar? Det er sånn cirka 15 steg i salaten på de saltene her, ass. Lars er borte. Den døren her, tror jeg. Jennifer Smith. Nå blir det aktivitet, kanskje, Mike? Nope. Hun rørte en dør nå. Hallo, guys? You okay? Hva skjer? We okay. Yes. Jeg skal bytte boksen. Jeg har fått på spøkelse, det bare gikk av veldig på. Lilla, når du med. Jeg satte IMF på ene bordet, inne på kjøkkenet, tror jeg. Sett. Det er freezing temperatures. Ok. Freezing temperatures. Freezing temperatures. Great. Freezing temperatures. Hva er det som har freezing temperatures da? Aktivitet på 10? Hva var det du sa? Aktivitet på 10? Aktivitet på 10. Hva faen skal det bety da? IMF liksom? Nei, hæ? Ghost activity inne i bilen er på 10. IMF level 5, folkens. IMF 5. Freezing temperatures. Ok. Ok, la oss se her. Ok, hvis vi har IMF på 10.5 og freezing temperatures, er det ikke bare å skrive gjennom og lete etter noen som har de to? IMF 5 freezing, det kan være en gin. Det kan være en shade. Det kan være en... Oni. Så det er ikke sånn kjempefine kvar, da. Hva er det da? Gin, Oni. Shade. Så det kan være en... Det kan være en gin, Oni eller en shade, da. Det er ikke så mye forskjellig å gå på.
Jeg tror sikkert om det dots nå. Jeg tror ikke at det spiritbox, for den ikke svart. Jeg har faen ikke lyst til å se hun driver og kryper gulvet, men han har ikke gjort den enda. Så det litt sånn weird om de plutselig når whip ut stor gettene nå. Jeg legger ut en bok, jeg. Ja, en bok, jeg skal sjekke om hun... Det er det. Men jeg må sjekke videokameraet mens det ikke er noen her. Ja, ok. Ja, det tror jeg. Jennifer Smith, are you here to kill us? Give me an answer. Du må gjøre det i rommet til spøkelse. Ah, ja, men. Kan, det funker ikke ellers, så du må gjøre det alene, så du må gå til der dotsen er og gjøre det. Ha, let's go. La oss se på gamer-kamera mens du er alene. Vent, hold up. Jeg fant kamera. Et ord. Jeg... Ouija board? Interessant, jeg fant et Ouija board inne i garasjen. Ja, det er bare nyttig for å spørre hvor den er og sånn, men det har vi rett funnet ut. Ja, yeah, that's fair. Ja, altså, jeg ser ikke en dritt. Er det noen som kunne flytte et kamera litt lengre frem, det så det ser bunnen av seg? Jeg kommer til å sette på gulvet. Det er dots. Jep, sånn da. Er det noen i? La ikke hente oss en eneste. Da kjente oss en nedskal. Vi har igjen to missions. Det er å få lav sandby og rømme fra en hund. Så vi må basically bare inn dit med smørstikk og chill til du blir hentet. Ok, så vi må bare... Just dere så go in. Sandy? Jeg har ikke vært så mye inne der, jeg, egentlig. Kom du inn. Så... Ok. Get average sanity below 25. Ah, okay. Oops, it is. Let's go! Skal vi bare møte opp og få lav sanity med vilje? Ja, vi må få under 25%, så vi må inn, og så må vi bli hentet. Og få lav sanity. Jennifer Smith. Det var Jennifer. Jennifer Smith. Hvor er hun? Hvor er hun? Se på henne. Se på henne, se på henne. Hvor er hun? Ja, hun var sikkert på NAS, var hun ikke da? Nei, hun er nok ikke på NAS. Her inn, ble jo hyggelig, ja. What? Hæ? Det var chilleren, ass. Ja, oi, ikke... Don't do this! Hit me out! Ikke lukt, da! Bare hyggelig. Help! Help! Let me out! Slug! Jesus Christ! Fuck my balls, der er hun! Hvem av dere prøvde å fucking lukke døra på oss? Come on! Kan jeg åpne døra, please? Det betyr at noen døde. Andre veien! Dra! Ikke ditt! Hallo, hvem døde? Lilian døde. Ja, ok, Daniel. Get the fuck out. Nei, vi har hatt average. Vi har hatt under 25% average. Ja. Never mind. Ja, vi ble jo hele gjengen ble faen meg jakta. Nice, men en av oss må rømme fra en hunt. Ja, det er jævlig problematisk da. Gutt og driver å lukke fuckings døra mens alle sammen prøver å rygge ut, så er det noen som driver å lukke dørene bak oss. Det er litt sånn krise. Så, hvem er det som har lyst til å rømme fra en hunt, egentlig? What? Er det sånn person løper inn i bygget? Ja, det er dots. What? One in er rar, jeg vet ikke, det bare er random spøkelser som løper forbi dotsa. Det er tydeligvis scary. De bare går zoom. Hvor faen skal jeg inn? Gud, faen. Ja, ok, da går jeg inn, og så dør jeg. Men jeg har kjøpt så mye utstyr, og jeg har min sanity. Noen andre gjør det. Daniel, du har med sanity. Men, må du være på utsiden av bygget? Du har en bildekamera. Nei, du må gå inn, og så må en hund starte. Så må du rømme. Bare plukke opp kamera, så filmer hele rømmelevelsen. Jeg er så jævlig ass å rømme. Bare hold inn shift, og så løper du. Nei, crash course til å rømme. Først er det crouchet. Du må være det uansett, du løper like raskt. Så løper du, og så med lommelykten av, så gjemmer du deg bak nå. Altså, du kan bruke lommelykt for å se, men det beste hadde vært om du hadde et videokamera, for da kan du skru på night mode. Vi må ikke avslutte henten på under 21%, vi må bare ha hatt det. Ikke sant? Yep. Vil ikke jeg og Aksel være det nå? For da er det høyere sannsynlig at vi skal igjen. Vi har ikke lyst til at... Ja, men den henter jo bare én person av gangen, gjør den ikke det?
Vi sender inn en person om gangen. Starter med deg, så Aksel, og til slutt meg, fordi jeg kjøpte mest av Lade Santi. Fair. God deal. Bye bye. Lykke til, hvis jeg betaler deg mens vi. Oi, deg kan jeg inn i bygget. Nei, ikke helt annet. Husk tipsa. Alltid vært klart. Gjerne bruk et videokamera for å se. Rop Jennifer Smith hele tiden. Sånn, dette kommer til å bli... Klarer du det, Daniel? Fy faen, dette går greit. Hva er det han driver med? Jeg skal løpe hvis jeg skal hjemme, egentlig, forresten. Bak nå, bare gå inn. Ok, ok, hvis jeg ser inn i bygget der, ikke sant? Hvor er det beste hjemmestedet du drar? Bare sett deg bak etter han da. Åpne opp dørene før du går inn. Soverommet øverst til venstre har et par skap i seg. Du kan ikke gjemme deg i skapene, men du kan gjemme deg bak dem. Ja. Kom igjen, Daniel. Gå, gå. Gruppepress. Nice. Hva er den grønne boksen? Strøm. Ja, ok. Nice. Der, ja. Ok, han går inn. Åh, nice. Vi kan se han i refleksjonen på speilet. Ja. Det er rimelig gamer. Nei, hold opp. Åh, den peker bare mot opp. Jeg tror bare dette er det. Jesus Christ. Dette her er den andre. Ah, ok, jeg sier, jeg sier. Så dette peker første veien, dette peker andre. Jeg liker hvordan det bare var en dame som bare speedrunner forbi han. Ice cold. Ja. Det er så rart. Det står på Oni at... det står at den... possesses extreme strength. Det står at they have been seen moving objects at great speed. Oi, oi, oi! Det der, det... Jeg tyder på at det er nødt, sant det? Ok, så hvor er Daniel? Han har gjemt seg der! What? Nei, han er synlig med en gang han går inn. Bro. Daniel. Han døde. Nei. Han er ikke neste person. Nei, han er ikke døende, han er ikke døende. Han har fortsatt sendt det. Ja, han dør nå. Dude. Ja. Ja, okay, men, ok. Gi meg en crash course i hvordan gjør dette da. Hvor er annen etasje, for eksempel? Det er ikke noen andre etasje. Du sa nettopp i annen etasje. What? Ok, vet du hva? Vi kan gå inn sammen. Men hvis jeg dør, så mister vi utstyr, hver sånn 600. Du har legit 2 senter. Ja. Null. Ja. Uransk. Ja, ok. Jeg bare går inn, ja, så prøver jeg å speedrun det. Ja. Kan jeg komme meg ut? Jeg må bare vite det. Nei. Det er låst. Hæ. Ok, så når du går inn, ikke sant? Det blir jo å snu, da. Det blir jo å komme meg forbi strømboksen i det lille rommet der, blir det ikke det? Det kan du gjøre. Det blir jo så langt unna som det går. Jep. Ok, jeg prøver så bare. Så det strømrommet er til venstre. Det er det med glassdører. Du kommer til å kjenne igjen. Ja. Bare husk å alltid være crouchet når du blir jenta. Det har ikke noe å si. Du blir ikke treigere av å være crouchet. Tror jeg. Så... kan du skru av lommelykta da, når du har funnet et bra hjemmested. Og så er det mulig også å bale på hjemmestedet, hvis du vet at den er rundt, eller vet hvor du er. Da må du bare løpe. Hvordan vet jeg om han vet hvor jeg er? Hvis den kommer mot deg, liksom. I'm about to fucking die. Wish me luck. Jeg vil anbefale deg å plukke opp videokamera, og så skru ut på night vision med det. Og så når du blir hentet, skru av lommelykta di, og bare bruke night vision for å se. Ok, hvor er videokamera? Så videokamera er på kommoden. Så burde det vært litt høyere for deg når du går inn gjennom døra der. Eller på kjøkken, mer til deg kanskje riktigere. Der ja, til høyere for deg. Thank you.
Yeah, I'm the fucking best. I'm the biggest gamer on the fucking planet. Thank you later. Du är skipad, du är sickad. What? Jag tror vi ser oss färdiga. Jeg garra escapea henten, hva mener du? Escapea som gjemte meg som faen, da gjorde jeg det. Ja, jeg skjønner ikke... Det står fortsatt at du ikke escapea henten. Jeg gjorde jo garantert det, jeg var jo lyder, det var Munka, det var Giga, det var alt sammen. Ja, men... Nei, jeg tror questen er bugga eller noe, I guess. Kanskje vi må ikke ta på noen, jeg vet ikke. Ja, ok, så det er... Men jeg tror ikke vi sier oss ferdige, fordi siste questen er bugga, eller noe sånt. Ja, men jeg tror jeg mekker det. Ja, det tjente vi nok ganske mye plass. Jesus, ja, for vi mister ikke alt det som ligger igjen, eller? Nei, nei, nei. Nei, ok. Det var noen som sa det her. Så jeg var bare litt usikker. Hey, Lars, jeg tror det var escape and chase under hentet, er det du mener. Åh, ja, what? Du må... Onun må chase deg, eller Ghost må chase deg, så må du komme deg unna. Bilder hvert $10. Damn. Wow. Nice, jeg fikk bilder hvert $20, selv om jeg ikke tok det eneste bildet. Insane. Det er fordi jeg filmet hele playersen. Og så postet det på YouTube. Clipper. Jeg tenker jeg stiger og spiser, så jeg kommer sikkert tilbake om en liten stund. Jeg tror ikke vi klarer oss uten det, ass. Så... Jeg vet ikke helt om jeg orker å spille noe særlig mye mer. Spesielt siden jeg skal opp sånn klokken 8 i morgen. Yes, jeg tror vi alle skal det. Fordi vi har jo time. Ja. Ikke sant, Lars? Du skal i den timen. Åh, vent, jeg ser deg, Gurde. Ok. Hva er det vi har fag i? Jeg vet ikke engang. Grafikkprogramming, maybe? Er først www, og så har vi etterpå Algemet. Etter det jeg kan huske. Får se da. Alright, men da tror jeg... Skal vi kalle det en kveld da? Alright. Alright. Snakkes. Ja. Yes, snakkes. Ha det bra. Ha det. Jul. Ja, jeg vet ikke om jeg kommer ut. Ha det. Han, liv. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Skal vi ha avstemning? Skal jeg ta og gjøre det tutorial-missionet? Ah, shit, I see. Er det training, liksom? Hvor er musen? Men når du kjøper dette her, får du det permanent, liksom? Hvordan er det? Ja? Hvis du dør, beholder du det fortsatt, liksom? For da er det jo bare gønne på stangen, liksom. Ikke hvis du har brukt det. Ah, ok, jeg sier. Ja, men da greier jeg ikke bare å kjøpe ting, da. Det er kanskje litt cringe, jeg vet ikke helt. Ja, ja. Men... faen, jeg vet ikke om jeg tør å spille alene, ass. Det var... skummelt nok å spille med andre. Jesus. Nei, jeg tror jeg nesten må si meg ferdig for i dag på det der, ass. Så kan vi heller spille mer en annen dag, når vi får noen flere med. Men da sier jeg natta til streamen, jeg. Det var hyggelig at folk kom. Dere får ha en fin kveld videre. Tusen takk for subsa. Veldig, veldig kos. Og ha det bra. Ha det!